gikk, følte du planen, eller? Vi følte planen mye, synes jeg, I dag. Det var litt sånn der hjerneblødning til å begynne med, men synes fra tonen, når vi ligger under tonen, lå ut I første gangen, så synes vi at vi veldig gode. Holder ballen nede, spiller fort, gode vinkler, god dybde, og skaper masse sjanser. Så vi har liksom begynt å få inn I laget at vi skal få spillvinning, og det synes vi skaper masse på. Så jeg fornøyd med å spille I dag. Hva gjør vi bedre I dag enn å komme det? Synes vi litt mer tålmodige. Når vi har såpass mye ball, så betyr det at vi kan ikke avslutte angripet hver gang. Vi sender opp masse folk, så da det viktig at vi beholder ballen og ikke får brudda våre, så det da vi bedre på. Det vel det? Eller fredag? Da vet du bedre enn meg. Ja, det blir bra det. Jeg møter dem I vinter, så vi skal stå ganske litt med modet. Ja, takk skal du ha. Yes.